President, det er en enstemmig komité som samtykker til at skatteavtalen mellom Norge og Kypros settes i kraft, så jeg har bare en liten kommentar i tillegg knyttet til saken. Medlemmer av komiteen har fått noen henvendelser fra nordmenn som omfattes av avtalen, og som er usikre på om de klarer å håndtere og forstå avtalen riktig, og kunne fremskaffe dokumentasjon og så videre. Det er gjerne pensjonister som vi snakker om her. Og det er klart at regjeringen er opptatt av å tilrettelegge for et system som er håndterbart for den enkelte skattyter. Og jeg har også lyst fra talerstolen å vise til det som også er nedfelt i Sundvolden-erklæringen, nemlig at regjeringen arbeider med disse spørsmålene og vurderer å etablere et servicekontor for nordmenn i utlandet i samarbeid med NAV og Skatteetaten, og vi ønsker også å foreta en gjennomgang av kildeskatten.